det kommer en båt med bananer. Vi sto på kaja da de første bananene kom til landet for over 100 år siden. Vi losset, pakket i kasser og kvalitetssikret. Etter det har det blitt flere kasser, kasser fra nært og fjernt. Hundrevis, tusenvis. Det var vi som tok imot de første appelsinene. Eksotiske sydfrukter man kun fikk smake på julaften. Vi var også først med å tilby deg druer. Små, saftige smaksbomber. Klaser av grønt, rødt og blått. Friske og spennende. Vi ga deg melon. Vi ga deg paprika. Chiliens mildeste storebror. Det var også vi som serverte deg kålen, som ble Norges mest populære salat. Hos Meny følger vi sesongene og sørger hele tiden for å gi deg det beste når det på sitt beste. Hver eneste dag står vi opp, står på og står i butikken for å kunne tilby deg det største utvalget av frukt og grønt. Vi størst på økologi. Vi først med det nye og best på det du kjenner.